En av klagene her går ut på klage nummer tre. Det at man oversetter, altså det er en attentatmann som har ropt Alva Akbar, som klagen sier, som på arabisk betyr Gud er stor. Som NRK oversatte dette med, mens klagen mener at at det betyr at Allah er stor. Dette har Sissel Wold svart på. Hun sier at hun konsekvent oversetter. Hun jobber i en norsk, siden vi jobber i norsk rikskringkasting, oversetter jeg arabiske og hebraiske ord og uttrykk til norsk. Vebjørn, er synspunktet på det? Ja, egentlig bare kort replikk der da. Jeg synes at klager har et poeng, det vil jeg gjerne si. Og jeg synes også at Sissel Wold sitt svar er veldig helt greit. Men det finnes også en annen måte å gjøre det på. Altså du går an å bruke Allah som en beskrivelse av den muslimske guddommen til forskjell fra den kristne guddommen, og det gjøres også i jeg tror både i NRK og i TV 2. For meg virker det som at det er litt sånn hulter til bulter dette her. Når noen skriker Allahu Akbar eller omtaler Allah, så er det litt sånn 50-50 om det kommer til å stå Allah eller Gud i teksten. Og det tror jeg også jeg er med på, kanskje på å forvirre litt den her. Det er mulig at det er det klageren er opptatt av. Så jeg synes han har et poeng.